Endelig, folkens. Endelig har jeg faen meg klart det. Nå har jeg skrudd på de to bryterne nede i kjelleren. Og den hovedbryteren, tar jeg på å si. Ja, så var det han her, da. Men jo, jeg har funnet ut nå at jeg skal inn til noe security room. Det skal være den veien. Dassen, jo. Er det noe Witness! Ja, har vi mye vitne? Ikke noe her. Jo, en arm. Skulle gjerne tatt deg. Han, ja. Gjerne gitt han high five, men jo ikke. Ikke noe, vi fortsetter. Security room, det skal være her, det. Sånn. Der, ja. Neimen! Au! I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. Jeg vil. There is so much yet for you to witness. Yep. Will you see it? No. Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Okay. Doors will open before me. Okay. I think I know where this is going. Ja. Vi våkner opp her. I fengselet. Eller, ja. Skjønner fortsatt ikke greia med korset her, da. Som er rundt omkring i cella mi. Det er rart, når man blir satt i en sånn celle, blir man satt fra alt. Nei da, på kameraet mitt. Ja, det er så jeg tok det opp. Rest in peace. Rest in peace. Ben... Wow! Hello! Dude! Det ser kjent ut. Vent. Dude! Hva er det du driver med? Ikke slå i veggen. For det gjorde du... Der var du! Nei, ble kjedelig. Jo. Nå skal jeg... Her? Nei. Nei. Da skal jeg... Vent, er det noe? Nope. Åh, jeg mener det var sånn en celle vi kunne... Så det var det andre syke folk her. Lost. Åh, fitte! Faen, du skremte meg. Er det vill? Hånd på døra? Skal vi danse? Skal vi ta en... Han bryr seg med meg? Nei. Jeg vet jeg skal ned, men... Jeg sjekker cellene først. Ok. Ja, stemmer det. Trenger ikke hjemme henne her. Hva? Hvorfor? As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we can... Jeg fortsetter det. Jeg må ha batteri forresten. Such patience. You look like you've seen a ghost. Ja, jeg har det. Jeg så deg.
Som om det var noe å le av. Vent, hva? They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us. In space. Billy understood. They've always been here. Dude. Hvorfor gjør du det? Jeg skjønner ikke deg. Åh, helvete mørkt. Dude. Nei vel. Fikk noe. Er det noe? Ok, vi lager merker vi heller. Block. Block B. Åh, helvete! Satan, du skremte meg.